Så det er helt uavhengig om du gamer utrolig mye, eller om du jobber foran PC-en. Du bør ta og kjøpe deg et par med databriller, eller som jeg vil kalle det, som i alle fall de her kaller det, gamingbriller. Og det det gjør er at det blokker ut det blå lyset fra TV eller PC-skjermen din, så at du ikke får vondt i øynene, du får ikke tørre øynene, og du får heller ikke vondt i hodet. Pluss mer. Mange fordeler med å bruke databriller som beskytter øynene dine fra å... Trolig ikke må bruke briller om de neste 10 årene, egentlig. Hallo alle sammen, mitt navn er Fredrik Elnorvin, og det er utrolig, utrolig hyggelig å ha deg her på min kanal. I dag så skal vi ta og prøve en Fortnite-runde med Gunnar sine gamingbriller. De her har jeg hatt i 6 år, og de her bruker jeg konstant hele tiden når jeg ikke filmer video for å beskytte hjemme mine. Så jeg tror det min største sjanse her nå er faktisk å ta og lande en av husene. Det er dem som jeg har best tilknytning til. Det andre greiene borti her synes jeg bare er en labyrint for seg selv. Og det er egentlig det store delen av det her som jeg ikke liker. Så jeg bare trekker meg langt unna og vekk. Ok, skal vi se. Der, ta med det som er. Gabeam. For å få litt rann, har jeg fått skill, så det er greit. Jeg har dere ledningkompleksen her, sånn som er faktisk helt kråke. Ok, jeg fikk ikke med den der. Nei. Men hvor treffer den egentlig? Jeg skjønner ikke, men hvor treffer den? Helt sjuk hvor bra den pissen jeg traff i forhold til hvordan jeg traff. Men sånn går det. Altså, alt jeg vil ha en shotgun, altså gi meg en shotgun da! Nå får jeg jo så mye bra, men ikke en shotgun! Og det er alt jeg vil ha! Nei! Ikke en pistol heller! Ha den vekk, kompis! Ha den vekk! Jeg vil bare ha en shotgun! Kjære han, nå hører han det folk som har shotgun, og det er ikke en sjanse hvis jeg skal face folk som har shotgun. Eller du har det kanskje, jeg kan third party, kan ikke det? Thank you. Har du shotgun det? Det har du. Yes! Har shotgun! Seier! Åja, han er white! Han er white, jo! Han er white! Da er det bare å pushe med en gang, da. Han var white, ja. Det var derfor. Aha. Digg, ass. Herlig. Skal vi se hvor ble jeg støffet andre og sånn, da. Det var herre, ikke sant? Men hva var andre som datt ned? Ok, jeg må bare ta ødelegg alt her, egentlig. Jeg må bare ta ødelegg alt, som det som er. Herre igjen har vel ikke samme ting. Sånn. Jeg som støffet andre, yes. Det datt ned, da. Her er det. Herlig. Men nå, siden vi i alle fall er innenfor zonen, så skal jeg ta og bruke det til min fordel og faktisk ta og fiske, siden jeg trenger faktisk fisk. Altså har jeg fått tak i 4 flopperfish, eller 4 slurfishes, så har jeg seriøst blitt utrolig, utrolig, ja. Virkelig. Altså det er jo det her som er nye metaen da, er det jo. Wow! Superkiste! Ja da! Seier! Den var jo trash! Eller kanskje ikke? Deilig! Jeg liker dere her nå, altså. Jeg liker å spille her nå. Ok, det er jo dessverre som er å gi opp minisen min nå, hvis jeg får noen fisk her nå. Hvis jeg får noen slurpfisk, liksom. Flopper. Nope. Jeg må slurp. Hva er den innenfor? Det var nødt. Bare floppers. Den er grei, du.
What? Fikk jeg seriøst den, eller? Rått. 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 Thank you. Oi, og så har vi... Ok. Skjer man det? Her har man faktisk en lootdrop på. Sjansen for å få noen biggies der er jo egentlig ganske stor, da. Men i alle fall, da har vi kommet oss godt i gang med matchen. Jeg digger det. 3 kills. Ikke sånn alt for oss, egentlig. Men altså, jeg synes det var veldig spennende fights. Her har vi litt luringer. Ikke skjer meg. Skal du videre bort for dit, eller? Skal du det, kompis? Slurpman, skal du det? Skal du det, eller? Det skal du. Ok, jeg tror ikke han vet at det er i treet. I alle fall, jeg skal approache den, jeg skal bruke rocket launchersen, jeg skal få første hitet av det. For med en gang jeg får første hitet, så kommer han til å bli redd. Alright, vi venter. Det var bra at jeg begynte å skyte og fighte mot hverandre. Den fightet allerede, jo. Den fightet så fort, da. Kom igjen. Ok. Jeg bommet på spannende skudd der. Ok, den er grei. Den er faktisk helt grei, den. Se her da. Du hadde faktisk en biggie også, akkurat det som ønsket meg. Deilig. Ok, jeg trodde han skulle fighte, jeg trodde ikke at han skulle bare stå der og prøve å heale opp. Men det går fint, vi tok en alfa ut, og det er det som er det viktigste. Ok, se hvor mye mats vi har nå, folkens. Og nå ble det veldig østlandsk her også. Se faktisk, det å se. Altså, jeg er jo trønder, folkens, jeg kan ikke se. Det å bo i Oslo, folkens, det å bo i Oslo når du er trønder, det går ikke, ass. Det gjør ikke, virkelig ikke. Haha, fy flate. Vi er stekt, ass! Vi er seriøst stekt! Altså, jeg liker ikke å gjøre det her, men jeg skal i alle fall ta og third party dere litt, Ronje. Jeg skal ta og gjøre det. Skal bare sikre meg første hitsa for å prøve å få ned bygningen, egentlig gjøre så mye clearance som noe mulig. Prøv å ta en kittelse i punktene av bygningen. Kjære. Der. Her ved. Ok, jeg fikk faktisk stått den der, da. Ok. Der, plassen der, ikke plasser ut noe annet da, ikke plasser ut noe annet nå. Kom igjen. Nei! Kødd, ass. Jeg er ikke sikker her. Ok. Den er grei, hvor er andre fyrene da? Snakk med mann. Nei! Jeg liker ikke posisjonen her, egentlig. Altså, jeg har ikke noe problem med det her, kompis. Prøv på den der, da. Han gjorde det. Nei, så fikk jeg ikke drappe han. Kødde. Og så fikk jeg ikke drappe han. Wow! What? Sorry, kompis. Jeg må heale opp. Sånn kommer nå. Jeg må komme vekk. Ok, bra fight. Veldig bra fight. Utrolig bra spilt. Du skal virkelig ha det. Veldig bra spilt, kompis. Veldig bra spilt.
Ekstremt eksosspill, kompis. Veldig, veldig bra spilt. Veldig, veldig bra spilt, virkelig. Ekstremt bra spilt. Fy flate. Du skulle egentlig ha den med, kompis. Du skulle egentlig ha den med deg, kompis. Virkelig, jeg skal ærlig rundt med siden. Du skulle ha virkelig tatt meg ut der. Jeg må bare tenke på hvordan jeg skal spille her. Jeg ønsker å spille at den skulle komme meg dit. Keep han er busy, keep han er busy. Jeg skjønte. Jeg skjønte. Problemet er at jeg vil bare komme meg inn i sirkelen. For har jeg kommet inn med sirkelen, så slipper jeg å stresse med det. Alt er reloada. Det er det. Yes, ok. Da kjører vi på. Nå er på 6 minutter. Vinner jeg. Ok, hvorfor i alle dager? Hæ? Ja vel? Og han bare døva? Helt greit for min del. Helt greit. Ok, i alle fall to sprøyene. Han som er borte der, den siste. Jeg har i alle fall hardground. Veldig, veldig greit. Ok, nå har vi. Nå kommer sirkelen. Ny sirkel om 5 sekunder. 4 sekunder. Og nå er det avgjørende, folkens. Hvor er det blir han egentlig? Vi har 5 skudd igjen. Totalt. Og den skal jeg utnytte det beste. Vi er nesten innenfor. Jeg tar bare hoppet ned, og så bygger jeg meg egentlig nytt litt, egentlig. Der. Og han må ekte nå. Det er jeg som er for hardground. Hvis den er nødring nå, så prøver den på det der cheekige, irriterende skitsniper-shotsa. Hvis den er det. Men jeg tror ikke han skal være det, altså. Skal prøve å sette den der. Ikke se den. Ok. Han er i alle fall innenfor der. Det går helt fint, for der kan man ikke være. Altså, beklager, kompis, men kan ikke være der, ass. Sorry. Jeg tror ikke han har mats. Jeg tror han har veldig til mats igjen. Jeg husker ikke å prøve å rushe den, eller vet du. Det husker jeg heller ikke å gjøre. Ja, nei, så her da. Han har sniperne, vet du. Han prøver på skikershotsa. Skjø der! Det er meg mot han igjen! Skje! Hvor han prøver på det sniperskuddet, hæ? Tror du jeg gjør det, eller? Er det ikke det, vet du? Der, fikk jeg i hvert fall suttet den inn. Under 15, og der satt vi inn. Der klarte vi det. Victory Royale. Yes! Jeg elsker det. Jeg digger det. Med å kjøre av med en Victory Royale. Fy flate! For en deilig match, ass. For en deilig match. Woo! Digger det. Tusen takk for å stå på videoen. Ta og legge igjen en stor tommel opp. Ta og legge igjen en kommentar i kommentarfeltet. Og ta og abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før av. Altså, helt ærlig, det er gamebrøen her. Jeg tror det fungerer, ass. Ha det godt, da. My check the rap manana, I'ma pay my debt, I promise.